store slagersjø til Hudson Bay ufattelig langt. Det minst 1500 kilometer, og jeg har to måneder på meg. Målet å komme så langt som mulig, før sola blir for varm og snøen for blaut. Nå har vi lagt kurs rett på nordsiden av Ingstad Creek. Vi prøver å treffe den temmelig oppe ved vannskillet. Det en del ut av kurs, det litt for langt vest, men det driter vi. Det mye bedre det enn å kåle ned I dalene med løsene. Faen, dette her var en positiv overraskelse, ass. Faen, vi sklir unna som ål I en smørpanne. Nydelig terreng, ass. Det blåser jo sånn faen, det klart. Kom igjen! På tundraen det enklere å forflytte seg, men mangel på skog kan bli et stort problem. Jeg må smelte 20 liter vann hver dag og avhengig av ved til bålet. Å ta med meg nok paraffin til primusen, det har jeg ikke sjans til på en så lang etappe, da vil sleden bli alt for tung. Må jeg enten fyre bål på det som her, eller så får jeg gå en runde rundt til disse der nærmeste klingene. Det 9 minus nå nesten. Det jo annen treklinge, og mange steder så det bare sånne små busker, så det må være litt størrelse på, skal det være bål. I hvert fall brukbar gode muligheter for å tine en 15-20 liter vann, I hvert fall. Da hørte vi nettopp en ulv hyle her. Kjører vi over Whitefish Lake. Bikkene speeder på, nå har vi en ulv foran oss. Det det hvite, så dukker det opp fra klingene I trær, altså.
Fan, det så kult å leve så tett inn på vildyr, altså. Jeg kan ikke få sagt det. Vanvittig kult, altså. Den 20. mars kom våren. Påsketilstander. Plussgrader og sol og bikkene ligger og later seg I sola. Det et litt styr å drive og pakke den sleden når det såpass mye. Så her har jeg batteriet til solcellepaneler, fotoapparater, kniven tilgjengelig. Her kommer skia på siden der. Så har jeg paraffin inni her, så ikke skal søle på maten. De flaskene som inni her, de har jeg pakket grundig. Så det ligger mjukt og fint. Føret nok sannsynligvis begynt å bli bløtt allerede. Så det betyr at det kan nok bli tungt og trått I dag. Men vi får nå se også. I dag jeg fornøyd med... Vi skal minimum ha en mil. Blir det 15 så det bra. Og blir det 2 så det helt glimrende. Jeg tviler på det, men... Ha! Der ja! Vi må holde øye med isen. Det kan være farlige punkter her, altså. Flink, jente. Kom igjen. Her det overvann. Da det jævla viktig at det ikke hører, altså. Kommer du ut I det sølet der, sånn, så det bare tull. Kom igjen, kom igjen. Gi! Åpent vann her, skjønner du. Kom igjen, gi! Ja, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Gi, Enfi, gi! Ikke der. Gi! Skål! Gi! Sånn, ja! Sånn ser døden ut. Det dere passer på. Sånn er livsfarlig, vet du. Sier jeg ikke sant nå? Jeg skal ikke stå og juble, vet du. Da skjer det. Det helt klart. Det så tjukt mulig det området her, så det helt vilt, altså. Ja, du har aldri vært mulig. Det har vært en helvetes dag. Det ble bare ræva. Har vi masa I 4 timer. Bevegde oss 12-13 kilometer. Så vi midt ute I kolvakeren. Jeg har havnet inn I skaven, selvfølgelig. På kartet det ikke avmerket noen skog her, men det jo sånn det det. Så... Jeg hadde håpet å fortsette lenger på vinterføret, men snøen blir for råtten I dette varme vårværet. Ja, hallo, det Arctic Sunvest? Jeg skulle gjerne hatt en flydrosje inn hit til Vildmarken. Lurer på om de kan bringe oss inn til byen, sånn at vi kan gå til 25 000, ja. Ja, det greit det. Bare så lenge vi kommer oss på puben og på restauranten, så alt I orden, vet du.